Ja, her løsningen på oppgaven der du skal finne rentefoten. Det første vi skal gjøre her på oppgave 1, det å finne ut hvor mye rentene på. Og her det ganske greit å se at vi har 937,50 kroner i rente. Så vi har 937,50. Det skal deles på det opprinnelige beløpet, 75.000, og ganges med 100. 937,5 delt på 75.000 gange 100. 1,25. Så svaret blir rentefoten her. Var 1,25%. Det akkurat samme metode på oppgave 2. Det 75, altså 7500 kroner i rente. 7500. Det skal deles på 380.000 og ganges med 100. Delt på 380.000 får vi 1,97%. Da svarer rentefoten til Wilfreds Bank. Er 1,97%. Det som gjelder er omtrent 1,97%. Vanligvis så vil du få et helt tall, et nøyaktig tall til svar. Det var bare fordi at jeg lagde en oppgave helt på sparket her, at du får et desimaltall med mange desimaler. Så vanligvis når du skal løse oppgaver som er i bøker eller på prøver, så er oppgaven godt forberedt, sånn at du vil få ut et prosenttall som har få desimaler. Eller ingen desimaler. Ok, jeg håper du fikk det til. Vi går videre med mer renteregning utover her. Renteregning, innskudd i bank.